Midtveis i første omgang på Lerkendal, Øyvind Storfjor. Ballen i armen på Brede Bomhoff, straffespark til Rosenborg. Og dermed står Harald Martin Brattbakk med 13 skåringer så langt i sesongen. Så får Frode Jonsen meget røff behandling av Erik Holtan. Dommer Terje Hauge vinker spillet videre. Men i andre omgang tar Hauge fram igjen fløyta si, straffe til Odd, Bent Inge Jonsen. En fantastisk redning av Espen Jonsen. Så avgjør Rosenborg kampen i løpet av 55 sekunder. Først Frode Jonsen, så Harald Martin Brattbakks 14. for sesongen. Rosenborg vinner 3-1, for dette er ikke patent av landslagsmålvakt Espen Jonsen. Sebastian Henriksson skårer trøstemålet for Odd.